Tor Mikkel Wara tok for seg karaktersystemet og konsentrerte seg spesielt om programkomiteens forslag om innføring av flid-karakterer. Han var ikke udelt begeistret for dette forslaget. Flid-karakteren skal være en slags bedømmelse av den enkeltes arbeidsinnsats. La meg derfor få trekke frem en del merkelige paradoks som kan oppstå. Først, la oss si vi har to personer, begge med toppkarakterer i alle fag. Men den ene har høy karakter i flid, og den andre lav. Jeg vet ikke hvem jeg ville bli mest imponert over av disse to. Vi har jo fått den situasjonen at han med dårlig flid-karakter fremstår som kvikk i oppfattelsen og en som får tingene fort unnagjort. Han har jo fått toppkarakter med minimal arbeidsinnsats. Jeg er altså derfor imot flid-karakter for 17, 18 og 19-åringer. For det er i den grad som bestemmer sin egen arbeidsinnsats og sin egen skolesituasjon på en videregående frivillige skole. Det er resultatene som må telle. Målrelaterte karakterer og eksamener skal vise hvordan elevene står. Hvor mye arbeidsinnsats som ligger bak, det vedkommer ikke saken. Jeg oppfatter flid-karakteren som, skal vi kalle det et slags sosialistisk klapp på ryggen, hvor man sier, ja, ja, det gikk nok ikke så bra med deg til eksamen, men du jobber nå i hvert fall bra. Jeg synes heller ikke det er riktig at den skal vurdere arbeidsinnsatsen til en elev som klarer seg utmerket på skolen. Og helt til slutt, hvordan skal man kunne vurdere flid på en rettferdig måte? Skal for eksempel lærerne sette seg ned med innføringer i de forskjellige fag og gjette seg til hvor mye arbeidsinnsats som ligger bak? Det forslaget som jeg legger frem går ut på at FPU skal bli mer resultatorientert, for å bruke et uttrykk fra bedriftsøkonomien. Endringene som jeg vil fremme kommer på side 22, 17 og 18, slik at setningen vil bli. FPU vil ha karakter i alle fag, også orden, oppførsel og flid fra med fjerde skoleår. Karakter i flid innføres kun i grunnskolen. Men i den videregående skole, få den bort. Takk! Undervisning, forskning, forsvar og sikkerhetspolitikk.